Sur søt, resaka stund nummer 9. Sur søt, ja. Hon sur, til tider sur som tåler det. Men det søta og verur sannløgsåret, Guds år, som sier sannløgan om allting. Det er det søta, det er det øyneste søta. Og tid som forstanda, den tid som standa, for kjæreste med inn strykene, til føler det som salt. Altså, mæveren er så øndur, han fotler i hætter, han hætter okken. Det øyneste som jeg elsker, Guds år. Og de som elsker Guds år vimmer, de er min syskjen. De som vanvir av Guds år, de er slett ikke vimmer. Og de vil helst ikke være sammen vi. De kunne etta lorst. Etta seg proppmett i skræpo. Det er fått i skræpo. Inntil det renner jo den øyren av dem. Jeg sitter ikke her og spiller fitte for det kun. Jeg sier det kun sannløygan. Kolossebrevet tror jeg. Kolossebrevet tror jeg. Det er mot oss som takker. Jeg har det faktisk stått litt. Ordentlig stått litt. Altså, jeg så sånn, jeg kan bli ytterligere øyne løtt, men så kjøst som jeg har sagt det, så flenner jeg bare. Det er bare, man er bare ytterligere om det som man snakker om. Man er bare det kalles vannlete. Vann, V-A-N-D-L-E-T-I. Vet du hva det er? Høylaver olvare. Folk ikke anser hva det er. Ikke anelse for hva det er for deg. Kolossebrevet tror jeg. 18-21. Så sa Paulus til familiene, ditt med datten. Hva begynner han vi? Han begynner vi til samme som han alltid begynner vi. Begynner i Efesus 5. Og Peter begynner vi til for Peter tror jeg. Ekta koner vil undergivna for tykker ekta mannen. Og så endrar vi for Peter tror jeg at tid ekta menn elsker ekta koner tykkere. Ja. Men han begynner vi kona skal undergiven til alt det første. Til det må til. Det må en skillnad til. Du kan ikke røre det sammen i en suppe og en ellebita. Så har du en fløtjestamp. Du må skilja konene og mannen sunter. Det er ikke lyka. Det er ikke skapt lyka. Det er ikke bare at det var et land her. Et land som best blir til nøy med vår kona. Hver slutt. Hver sin rolle, hver sin støv. Pura, hver slutt. Men så, her som det standa, hver slutt, hver sin posisjon. Her skulle du elska hver annan. Så som god du skapte deg. En mever som har en gava kone, han kan saktans elska henne. Så at hun føler hver påre i sin kropp, i sin sal, i sin anda, i sin sinne. Alla veien, han elskar meg. Kjolt om han høyt, kjolt om han strengur. Det gjør akkurat det samme. Kolossebrevet 3, 18-21. Jeg håper du blir forstanda, synder. Jeg er alltid blåst. Nastan alt folk i røver, blåst, fullstendig. Og ikke forstand på Guds ord. Og hesten økken her. Og du vil ikke narskast du. Du har ikke som narskast hesten her av lintene, eller iktus, eller diktus, eller nekka som helst annet. Ikke. De kommer ikke nær namen dessen her. Utan de kommer freudsa ved. Men at åpna Guds ord og lesa det og vidgjera det så som det stendur det gjør anken. Tøyta bøyer i møte tøyerandan. Det sier meg til at det er planta i tøyerandan.
de er planta og i tøyarandan. Og skøyte ivra Guds år, og stedet for at de skulle være planta i Guds år, og skøyte ivra tøyarandan, så hadde de øtast vi mer. Kolossebrev 3:18, line 20, ekta konur, undergjeve, tekkun sjálvar, iver tekkar egnu ekta månen, som te er høstjeligt, og i herran. Det er høstjeligt og i herran, og hvor er det te? Det er Guds år lærer det ur permo i permo, og Herren sier det. Og Paulus sier det her, og heter Høylav skrift, heter Nya Testamentet, heter Guds år er lesefyrt der, og det sier dette. Tog er det høstjeligt i herran, og det er høstjeligt, ikke gjøre det. Det er høstjeligt at såkallte kristne koner er opppumpajar hekser. Det er høstjeligt. Det er hva det er. Vers 9, ekta menn, elskje ekta koner tykkara, og vi er ikke borskjur med å ta dem. Nei, til å med over unga grunn til å være, om man hever en kone som er, som vers 18 sier. Men er hun en opppumpa heks og et tråkst besett apparat, så er han alla grunn til å være over. Alla grunn. Jeg setter han på plass. Alla versens grunn til å gjøre det. Men hun har selv bygd om det. Et au halva apparat. Vers 20. Bøten løy tykkara foreldre i øtlen tinkun, til at dette er veltoknande ivri herran. Bøten løy tykkara foreldre i øtlen tinkun, til at dette er veltoknande herran. Fedrar, til å si papar, ikke tykkara bøten til fyrstnis, at ikke teg være møtfallen. Ikke tykkara bøten til fyrstnis, ikke øsa deg, ikke provokera deg. Si døymon, lett deg vita, vel og virja. Ta i deg så genge møte, og sutja til at du sarst, og du så måst du refsa deg. Sett deg på plass, og til landa. Men ta i tarra vilje er bøkter under tøyn vilje, og ta i vita hver herre i husen, så skulle det nok akta. Og ta i du slipper å være, og erst herre i husen, så skal du bare hitje på deg. Men ta i vita jo, du sier det jo, du har ikke brøtt mening. Ja, pappa sier dette. Ja, så må jeg gjøre så. Og så gjør jeg det så. Ta i gjøre som du sier. Ja, åttan så du hever en oppumpet heks som plantast, vet du, og røyna rus og pumte, så er han ikke skylda. Er hun ikke pette godelig, hun fotla satan. Det er hva hun er. Det er hva hun er. To er høyt i husen som er. Guds årsida. Jeg ber bare på inn i vågjere. Du skal være en gauur, godelig medover, rattviser, sannur. Du skal kjenne Guds år og vite hvor du erst. Og være rattviser, ikke avrattviser, ikke avrymeliger, ikke avrymeliga strengur. Du skal være fotler og kærløyga og fotler og nøye. Men du skal også være refsande. Ta i deg og tråskapparat, så vekser deg opp til noe borst. Noe borst. Tøyne bød. Skil du nekka? Man god gjør gramma skil i høttet. Det byrja vi til øftast god. Øftet for god er opphav, er byrjanen til vøysdøm. Hvordan øftast du god? Han som er lengt her oppe. Nei, han som givet der sitt år. Og som er, ikke lengt, ja, han er lengt her oppe, men han er også nærkjøt der. Uten i hjertet. Hvis du er frelster. Og du vet hva han vil. Han tyr han givet der sånne bøk. Les henne. Og trykk vettlun. Vet du hva? Faderen av Bibel som
ikke farva ui, og les henne ur perm og i perm, ur perm og i perm, ur perm og i perm. Les jo Bibelen en tøym om dagen. Jeg lyser 2 timer om morgen. I Mosebøkene. Mosebøkene for 16 til 4. Nei, 15 til 4. Er det vel prentinger. Hvis du elskar God, så elskar du hans år. Om du elskar meg, så halde på meg, sier Jesus. Det er at jeg skal elske andre. Vi er ordentlig, så sånn her, bare lagt alt genga, ikke fordømme han det så rett. Hva er det vi tar? Elskar skal du god, i øtlen hjertetøynen, øtlen alvetøynen, øtlen sinnetøynen, øtlen viljetøynen. Og næsta tøynen som sjåvan til, av hesson hanker lauen og profetane. Lauen, det tøyne bøyene, heng av hesson på aven. Det vil si under hesson på aven boven er det tøyne bøyene. Ganger du nu i andan som at ende født Guds baden, så virkar anden til å ytre at du oppfyller lovene. Til hun er oppfyllt, og vi tog at Kristus bor ytre. Han oppfyllt henne. Og du stender i en støv at loven er oppfyllt. Møyna vekkene. I for gode. Og så har God givet der sin heilige anda. Og han legger det ikke ut i hjertet, og givet der kraft til at liva lovene. Sånn er at du ikke engang hokser om det. Tar du livet i Guds lov, kærløyga. Men han er ikke nekker falskur kærløyg. Han sanner. Han hikker på tingene som det er. Han hikker på tingene som det er, og tårer å feisa deg. Han lever ikke under hikkle. Det er avnoktan. Når han sanner. Elskar Guds år. Elskar God, vi at elskar hans år. Og gjøre etter hans år, akta det. Og god lønne til i andan og uten i hjertet, vi øyner nøgtseme og øyner rydgjødømme, som er ikke av sin høyme. Han mettet det ved fite. Du kjenner du bare ryker i hjertet, ryker i andan, ryker i gode. Ja, vil du være det? Lær det så sanna godstyrskan du klotte. Lær det sanna godstyrskan. Kjør så vel. På en framme nå. Chop, chop. Hatt i av oss liktene. Amen.